Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. Halligans, hjertelig godt med deg til ny video. I dag spiller vi Stroll Games, spiller løpet Stroll Games, Isla de Losa. Nei, åh, jeg glemte hva det heter. Det heter så mye som Fulham Valko av ja, det SG1, et eller annet sånn shit. Jeg er usikker på hva det heter egentlig. Har egentlig aldri lært det sånn egentlig helt bra, men det går fint. Vi hopper inn i game og sjekker hvordan det går. Håper forhåpentligvis så går det her bra. Kanskje vi får en vinn. Jeg tviler på det, men det er lov å håpe. Ok, så vi har en iron. Vi har chestplate. Han... Vi har våpen. Sånn. Ok, nice. Ok, så nå... Vi er litt stacked. Vi er litt stacked til å være så tidlig i gamet, men det... Ja, det er mitt sånn tredje game i dag, tror jeg. Jeg er ganske sikker på, og... Oi, forlår meg. Han har hjelmet oss. Kom hit da. Kom igjen. Jeg bruker forresten Syflex eller Syflex sin resource pack. Jeg kan sikkert finne en link til den i beskrivelsen. Nei, finne en link til den, så kan jeg putte den i beskrivelsen hvis du har lyst til det. Hvis ikke jeg har gjort det, så er det bare å minne meg på at jeg skal gjøre det med en gang jeg får meldingen. Om det, hvis jeg har glemt det da. Kom igjen da. Dø. Nice, fikk vi han. Han virket litt god når først begynte å slå, men han forsvarte seg ikke. Så litt kjipt, men ja, jeg har litt seriøst topic å snakke med i dag, det er likes. Grunnen til at jeg følte at supporten har gått i ned siste. På videoene mine før så fikk jeg jo 40-56 likes, sånn. Det er veldig, veldig morsomt. Men nå føler jeg gått ned, nå er det på sånn 20-30, det er jo, det er liksom... Jeg vet ikke om jeg klarer mye bedre enn det, og det har vært veldig morsomt om vi kunne fortsette å ha hatt... så god support som vi hadde, support som vi hadde med 40-50 likes, sånn, fordi det er veldig motiverende når det er så mange folk som liker vinene mine, sånn, og ja, nå er det morsomt vi ikke klarte å vinne her, i hvert fall 40 likes, sånn, skal jeg ja, i hvert fall tenk på det at det er veldig motiverende for meg å få masse likes, sånn, så det er det tar det 2 sekunder å trykke like på videoen, så vurder det altså. Vurder det, men jeg vil ikke snakke så mye om det, for jeg føler det er litt sånn kjedelig å snakke om, men jeg følte jeg bare måtte nevne det. Så ja, greit. Men i dag er det tirsdag. Nei, det er onsdag når jeg ser inn her. Jeg rekorder på mandag siden jeg pre-rekordet litt. Jeg skal kanskje en tur opp til noen folk jeg kjenner og overnatte der, så jeg er litt sånn usikker om jeg skal. Så jeg tenker jeg bare kan like å pre-rekorde litt. Og jeg føler litt for å rekorde nå også. Så jeg kan like å gjøre det mens jeg har recordingsnotasjonen oppe, så det kommer videoer. Sånn, ok. Vi er stacked her på da. Jeg tror det er et eller annet greier her, for jeg ser at det er makse premiums i tab, og jeg regner med at de lever. Nei. Det er bare... Ok. Det andre er tab glitch, det er sikkert, fordi det andre er ikke her, stilvis. Det er bare meg og Beast som lever, av de premiums som er her, så det er positivt. Ok, så... Ok, name tag her borte, eller? Ja. Jeg kan komme inn her på en måte, eller? Ok, interessant. Sånn, så tenker jeg bare stikker ham en gang, jeg. Putter jeg pilene og sånt der. Ok, flott. Ok, nice. Det kan faktisk hende vi kanskje få til litt vinner, folkens. Jeg skal også begynne å rekorde med på MCSK, folkens. Jeg håper det går bra, for jeg tenkte litt med at det samme med våre rekorder, det er jo Stroll Games, så det er det dere liksom... Jeg håper selvfølgelig at dere kommer og ser på meg, eller hører meg, for eksempel snakke om forskjellige ting og sånn, fordi at jeg er også god, så... Jeg kan umulig tenke at det er gameplay dere ser på, så ja. Og jeg fikk jo 33 points igjen som det var. Oi da, to team, ja. Nice, jeg visste. Men det er jo ikke de som... Er det Optimus Prime? Ja, nei. Oma et eller annet, Oma Arabia et eller annet. Ok, så vi må prøve å finne en fyr vi kan teame med. For å ta til folk her, for det her går ikke, ass. Jeg og et to team, det... Jeg hadde vært mye bedre, så jeg prøvde meg på det der, men det er ikke... Jeg er dårlig, så det går ikke det der. Ok, så... Four team. Oi.
Vi må prøve å hjelpe han fyren borte. Someone team against team. Jeg må prøve å få teamet med noen. Ikke der er det masse folk. Jeg spør om de vil teamet mot teamet. Det kan hende, jeg er usikker. Men det, vi får håpe det. Vi får håpe de vil det. For ellers så tror jeg jeg kommer til å dø veldig fort der. Jeg vil ikke ha et team å kjempe mot. Det har jeg ikke lyst på. Oh yes! Kom igjen da, viser deg. Åh, tuller du? Nei, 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 tuller du? Stikk av! Slutt å tulle, ikke, ikke, nei, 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 nei. Åh, ja, jeg tok. Ok, så det er... Det er... Ok, så jeg må teame med IX Farming. IX Farming må jeg teame hvis jeg skal ha sjans her. Løp, bare løp nå forbi. Jeg spør om vi er team mot teamet, for jeg har ikke stick, så jeg kan ikke lage det. Gud. Ok, flott, da er vi teamet hans, så da kan ikke han backstab meg egentlig. Det er ikke lov til det når det er team vs team. Er ikke peiling. Jeg kan sikkert gjøre det selv, men... Åh, supert. Takk, åh, yes, takk for lager armsport. Very nice. Ok, så han her skal jeg faktisk ikke backstabbe. Her har vi ansikt, ja, ok. Jeg synes det er dårlig, da. Ok, så, nice. han gikk opp her til deg. Heck myself. Banner, ja, tror jeg også. Oi. Jeg skriver at jeg er channelen min, for det her er ikke... Dette er bare tull. Vi er ingen av oss hacker, tror jeg. Tvil på det, ass. Jeg tror han her er ganske god player. Han her er nok en pretty high player. Ok, fikk jeg en melding her. Melding på telefonen min. Skal jeg ikke sjekke nå, venter jeg med. Ok, jeg vil virkelig gjerne ta det teamet her, ass. Tar vi det teamet her, det er en til som dø. Og da, det er ikke teamet min skal dø, ass. Det nekter jeg. Da kommer teamet etter, selvfølgelig. Hvis han ikke kan komme helt med noe, kanskje. Det har vært supert! Nei, tuller du! Han må komme og hjelpe meg, tror jeg. Veldig... I put very much appreciating into that. Ok, så jeg mistet et liv. Jeg får ikke... Åh, kom igjen nå. Han kommer opp. Han er på vei ned, tror jeg. Han er på vei ned, jeg må løpe litt til. Kom igjen, litt til bare. Tuller du? Nei, du er så do... Du er så dårlig! Så må teame og booste, oh my god. Ok, jeg vet det, ass. Jeg vet det er teamet selv, ass. Jeg vet det. Det er at jeg er veldig... Jeg skal ikke dø nå. Jeg nekter å dø. Jeg klikker så dø, ass. Sånn seriøst. Jeg har halvt hjerte, liksom. Er du sær med meg, eller? Er du sær? Er du sær?
Jeg så på at jeg kan møte noen folk som kan hjelpe meg, for jeg har ikke vegan, så det her er egentlig ganske håpløst. Dette er veldig håpløst. Han prøvde å booste meg der. Jeg kan ikke skrive middeler, det rekker jeg ikke. Ok. Ja, det er greit, det var busmål, det går fint det. Jeg må løpe til midten nå, der er den. Ja! Ja! Oh. Yes, ok, supert people. Det som blir litt langt igjen der. Han løper der. Jeg kan ikke hjelpe dem, jeg må prøve å boe dem. Tuller du, så kommer de til meg igjen da. Mid skriver jeg bare. Får jeg lokke dem tilbake til midten, så kan vi møtes, han der, jeg og han der teammaten min. Ja, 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 nei, GG, det var veldig intenst der, oh my god, vi hadde kanskje klart der, han, teammøten vår vinner nok kanskje game her, tenker jeg sjekket siste, han er, ja, jeg regner med at teammøten vår vinner, GF, vi får en seier på nå, tror jeg. Ja, 4009, ok, ja, ja, folkens, det var nok det. Jeg regner med det her videoen for i dag. Som sagt, så vil jeg prøve å få til mest mulig videoer for dere, og da må dere nesten, hvis dere har lyst på video hver dag, så må dere nesten godta sånne videoer sånn her, at dere ikke vinner hver dag hele tiden, eller kommer til deathmatch, eller, ja. Men ja, i hvert fall, vi fikk teamet opp mot en, det var et 3-team, og så var det et 2-team, vi fikk teamet opp, vi tok ut han ene fyren i 3-teamet, nei, i 2-teamet, og da ble det 1-4-1, tok vi ut han ene i 2-teamet pluss den andre, så da ble det 2v1, så døde jeg, og ja. Det var virkelig ganske bra games, så GG. Men ja, folkens, tusen takk for at du så på denne her. Gjerne legge en like, som jeg sa. Klarer vi 40 likes, så blir jeg veldig, veldig glad og motivert. Så ja, hvis du ikke har abonnert allerede, så gjør du det, så kan du gjøre det nå. Det er helt gratis, og det hjelper meg veldig mye. Det, ja, det gjør det. Så ja, tusen takk for at du så på denne her. Gjerne legge en like og alt det der. Så ses vi, folkens, i neste video. Ha det bra.